Det er jo ingen tvil om at plattformene i dag har en litt dårligere reach enn det de hadde før. Det vil si at før så kunne du kanskje dele et innlegg, og dine 10 følgere ville kanskje få opp alle det i feeden sin. I dag så er det heldig om kanskje 2 eller 3 av dem i det hele tatt ser innlegget. Derfor er det viktig å tenke annerledes når du skal bygge en innholdsstrategi, og ikke minst hvilken plattform du velger og hvorfor. Vi har jo også gått den samme veien. Vi ser at vi har måttet endre måten vi tenker på plattformene på, og ikke minst peilet oss inn på egne plattformer med egne måter å gjøre det på. Og i og med at spredningen organisk går ned, så må du nok putte litt penger inn i annonsering på et eller annet tidspunkt. LinkedIn har fantastisk verktøy som gjør at du kan targete helt ned til selskap, helt ned til titler, helt ned til ansienniteter. Du kan bruke Facebook for fantastisk retargeting. Google er jo et helt spenn av kule produkter når det gjelder annonsering. Så her er det egentlig bare å forstå plattformene litt bedre, og ikke minst sette seg inn i annonsering, og det trenger ikke å være så dyrt. En tredje ting er å publisere innhold med kontinuitet. I stedet for å dele 10 innlegg etter hverandre, hvor det er forskjellige budskap til forskjellige målgrupper, som kan forvirre litt, så er det bedre å designe opp en liten serie med innhold, kanskje 10 forskjellige videoer, 10 forskjellige bilder, tekster, hva nå enn, som har en samme tråd, og som gjør at jeg kanskje får lyst til å følge innholdet ditt over tid. Så selv om organisk spredning er døende, så betyr ikke det at det ikke finnes muligheter for å få oppmerksomheten. Eneste står opp til er deg, og om du klarer å finne en annen måte å jobbe på.